Hvilken dato er det I dag? Skal vi gifte deg? Du vet hvilken dato det nei. Hva skjer? Flyet til Mauritius går om 3 timer. Hvorfor har du boket så tett opp til bryllup? Hvorfor? Det må ha skjedd en feil. Ja, vi bare boket om. Jeg har ikke arbeidsstillingsforsikring. Lurt. Kjempelurt. Kjære Jonas, kjære Silje, dere har kommet hit I dag for å inngå ekteskap. Vi går bare rett på spørsmål og svar, vi. Vi går bare rett på spørsmål og svar. Ja. Ja, så går det bra. Hva det for noe? For Gud vår skapers ansikt, og I disse vittners nærvær, så spør jeg deg, Jonas Kvåle. Vil du ha Silje Helgesen? Ja. Vil du elske og ære henne? Ja. Og så spør du henne. Det samme for henne. Hva det som skjer da? Nå har bruden fått kalde føtter. Nei. Så går vi rett på det. Ja. Og så spør jeg deg, Silje Helgesen. Vil du ha Jonas som står ved din side til å bli din ektemann? Ja. Vil du elske og ære han? Bare si ja. Ja, skal jeg si. Ja, bare, få høre, kan spørre om først, kanskje? Ja, jeg har sagt, bare. Hva det for noe som skjer her? Stopp, bare. Ja, jeg har fucket opp. Fuck! Unnskyld. Jeg har unnskyld til... flyet til Mauritius går om 3 timer. Du tuller nå. Det går I morgen. Nei, han tuller ikke. Det går om 3 timer, og du må kjappe. Hvis du skal rekke det, så må dere liksom dra nå. Det fest og folk og alt det der. Drit I festen. Hør på meg, vær så snill. Partitelt, gryterett, regnvær. Vei det opp mot 2 uker I Mauritius. På Mauritius. Du bestemmer. Ja. Jeg billig til Mauritius. Ja. Da du driver opp. Ja. Da tar vi det fra Guds fjes. Ok. Guds fjes. Ok, For Guds ansikt og I disse vittners nærvær, så har dere nå lovet hverandre å leve sammen I ekteskap. Så derfor erklærer jeg dere for rette ektefolk. Kyss. Hva med ringene? Det tar vi senere. Okay. Okay. Ja. Kyss the bride. Ja, party! Nothing you can do but can be done.